Jel mandre! Du skal ikke ta litt gul også, da? Nei, jeg vil ta gul, da. Vi tar blå. Og se på henne, slinger på henne, Janne. Litt mer, Ander, kom her. Ikke merke til meg, gjør du? Ja, da får du hvertfall. Nei, jo. Gjør du? Pappa! Jeg skal ta øyebrynet ditt nå. Pappa! Den kan du gjerne godt ta. Få deg kusselig da. Greit. Pappa! David! Har du sett ansiktet ditt nå? David! Hjelp meg, for faen! Pappa! Sånn. Bare forfølge ansiktet ditt. Natalia. Natalia.